God vlogmas day 18. I dag så planen kjøpe alle julegavene jeg trenger. Og det søndag da, men Brotorv var oppe fra 2 til 18. Klokka 3 nå, så jeg skal på Brotorv. Oi, med en gang. Og jeg tenker egentlig bare gå i joggesett som jeg gjorde i går, fordi det er søndag, det må være lov. Det her er dagens luker i kalenderen. Først så fikk jeg et eller annet jeg ikke vet hva er. Det er sånn new hair som du skal putte i hodebunnen. Jeg må lese litt mer om det var der, for jeg vet ikke. Så fikk jeg den. Jeg gjettet på at det var et lys. Og det var det også. Og jeg gjettet på at det kom til å lukte mann. Det gjør det også, men det lukter jo godt da. Så det er gøy. Men nå må jeg dra på Brotorv, fordi vi har noen shoppingliste. Outfit check. Vi er fremme, og jeg tenkte jeg skulle bare gå for joggesett. For det er jo ingen på Brotorv på en søndag. Jeg har aldri sett parkeringshuset så fullt før som det der nå. Det var seriøst ikke ledig i andre etasjen. Det er aldri sånn på Brotorv. De som er på Brotorv, de vet at det er ikke mange folk som bor på sett heller. I dag er det jo faktisk flere folk her enn det jeg noen gang har sett før, liksom. Så det var jo veldig deilig. Flere som også bare tenkte liksom bare, oi, vi bruker søndagen til å shoppe, liksom. Da er vi fri. Fader. Ja, ja. Normal å prøve å finne liksom noen julegaver til både mamma og veninner, fordi de fleste veninner mine ønsker seg noe sånn koselig, og jeg bare, ja, da er det sånn duftlys og sånn, eller hva? Hva vil det si? Fredrik og Louisa. Det er så mange her at jeg blir helt svett. Altså, det er sjukt. Men vi fortsetter å handle gaver. Vi har kommet godt i gang. Nå skal jeg på Intersport og se om jeg finner noe til Dennis. Jeg ønsket seg en sånn highball, og så så han den her. Og den er miniversjonen av den FIFA World Cup-skitten. Så jeg tenker å kjøpe han den lille versjonen, for den er litt søt. Og da kan vi kaste den inne på en måte. På en måte, men den store tror jeg er veldig... Jeg finner den ikke. Jeg finner ikke den store. Jeg tror den er veldig dyr, den største av dem. Så det er den minste. Og den så veldig fin ut. Og det var ikke så ille pris, det var 150 kroner. Og så står det myk, herlig, 100% børstet bomull. Den tror jeg skal ta, tror. Ja, mest sannsynlig, ja. Jeg tenker, hvis jeg kjøper den her, og bruker sånn svipen, så kan jeg svi som pappa, verdens beste pappa eller noe på den, med sånn varm svipen. For jeg har sett det på nettet, men det koster jo 300 kroner, men det koster 60 kroner. 80 kroner, så hvis jeg bare svir med svipen, fordi jeg vet at pappa har svipen. Så vi prøver på det. De har masse juleting, men jeg tror mamma hadde blitt veldig lei av jul hvis jeg hadde begynt å kjøpe masse juleting til. For da er det liksom litt over, så jeg må kjøpe noe som er brukbart. Men jeg står for at du vurderer om jeg skal kjøpe den her eller nei. Jeg gjør det, ja. Jeg måtte faktisk innom normal en gang til, fordi det er noe jeg mangler til en litt eldre dame som jeg pleier å også være med, så skal handle litt i hu. Og denne har jeg lyst til å prøve selv, det er sånn skummende såpe. Så jeg skal kjøpe det, og litt kappe, litt sånn greier, og så er det noe til Elisabeth jeg mangler. Så skal jeg ta en svær hål mot slutten av jeg handlet. Den er sånn nesten, hun elsker den katten, så jeg skal kjøpe en sånn mini-versjon. Det skal jeg. Da er jeg offisielt ferdig med hele juleshoppinga. Til alle venner og alle venner, på en måte, tror jeg. Så nå skal vi hjem og se på alt jeg har kjøpt. Jeg er så dum. Jeg setter bilnøklene i bånd av posen, så nå må jeg grave for å finne de bilnøklene. Fantig. Det er en veldig kort tidshukommelse, så jeg vet ikke hvor jeg er parkert. Så nå skal jeg bare trykke på knappen til bilen lyser, rett og slett. Jeg er så glad jeg er ferdig. Jeg har følt meg liksom så alle går så pynta inn på Brotorv, og jeg bare... Jeg tenkte joggedress, jeg. Hvorfor backer ingen den? Jeg så ingen andre joggedress. Oi, det var veldig skrutt. Søren. We are on our way home, så jeg skal vise dere alt jeg handlet. Når jeg kommer hjem, så ser dere da. Ok. Så jeg sitter nå med masse gaver ut meg. Dere, altså... Det er
vanskelig å liksom filme. Men la oss begynne da, bare for å vise. Her er det her jeg har kjøpt tidligere. Hvis noen vet at dere får gaver av meg nå, vær så snill å gå ut av videoen. For ødelegger faktisk. Litt for meg at dere vet hva det er. Ok, så til Dennis så har jeg kjøpt denne hvite t-skjorten her fra jeg kan ikke uttale det, og Scott, den her med den der fuglemerke på siden. Litt usikker på prisen på den, men jeg lurer på om det koster 400 kroner eller noe. Jeg har ikke handlet bare fra normal, jeg har bare hatt masse poser. Circle K-koppen til pappa, det er greit. Jeg bare prøver å sette de i skiller på bakken, så de vet at her er Dennis sitt. Her er mamma sitt, og her er veninner, ikke sant? Og så har jeg kjøpt liksom en gaveske, så jeg kan lage en gaveske til mamma. Som blant annet skal inneholde Garnier Micellar Water. Og mamma er veldig glad i Pepsi Max, så hun får en Pepsi Max Lip Balm i Pepsi Max. Jeg synes den var så søtt. Her er vi også til, oi, nå må jeg sette mamma sin, kan stå der. Til mamma så har jeg vært på vinmonopolet. Kjøpte en vin. Men jeg kjøpte den her, for jeg synes den så fin ut, og jeg vet mamma liker den også. Så, ja. Vi har også ulike drikker til vennene mine. Og en The Body Shop, en duo, med en eller annen shower gel og butter, body butter fra The Body Shop. Jeg har også pakket inn gave allerede til Dennis. Oppi denne så er det en leppomade fra Cheetos, tror jeg. Nei, det er sånn Jolly Ranger. Og deodorant fra Calvin Klein. Og så, også til hun litt eldre venninna mi, så har jeg kjøpt en Jacobsen konfekteske. Hva betyr den lyden? Dun! Og det er Tinder, kanskje. En venninnegave, det er en pysjbukse som jeg synes så så digg ut, at jeg nesten burde kjøpe den selv, altså. Den er til, nå skårte det andre laget her. Den er til venninna mi som heter Tiril. Det er en av gavene hennes. Til mamma så kjøpte jeg dette nydelig, altså det her er så nydelig, jeg skal vite det. I'm going to show you guys, because this is, oi. Ok, så det er liksom pysjset, som da, det her er liksom toppen. Og så buksa ser sånn her ut. Altså det er så nydelig farge på den. Det er sånn skikkelig sånn hyttefarge. Du kan også ha 300 kroner på outletten. Det er faktisk ikke så gærent for å være et pysjset. Dennis har også fått, han har fått en FIFA World Cup mini. Sånn nesten sånn håndball ser ut som, men det er en mini-fotball. Spesielt var kul. Den kostet 180 kroner for denne lille ballen her. Ganske dyrt. Til hun andre venninna mi, Tiril, så kjøper jeg også denne scented lyset her, som skal opp i gaven hennes. Mamma så har kjøpt to pakker med sånn Sysodyn tannkrem, fordi hun er helt obsessed med den. Til hun litt eldre venninna mi, som vi kan kalle for Caroline, da. Så jeg har også kjøpt en liten kaffe og en sånn fin foaming soap, som så bare veldig fin ut. Og den er fransk. Og så fra Fredrik og Louisa. Jeg har glemt å si hvor jeg har kjøpt alt fra, altså. Så kjøpte jeg en Clarins set. Og det her setet kjøpte jeg fordi at jeg har fått det. Og jeg likte det så godt, det setet fra Clarins. Så jeg ville kjøpe det videre fordi at det er faktisk så godt. At hvis ikke jeg får det til jul, så kommer jeg til å dra ned dit personlig for å kjøpe det selv. Jeg har også pakket inn den her, og den her. Jeg kan fortelle dere hva det er. Dette er et pingpong-set, som Dennis bare kan sette ut hvor som helst. Det er å ha med sånn netting, så han kan feste det på pulten på skolen om så. Så den er til Dennis. Og den her er spesialgaven til mamma. Ganske dyr gave. Jeg lurer på om det kostet nesten 500. Jeg kjøpte mamma en egen stjerne. Det har jeg kanskje fortalt om. Så det er også mamma. Det er bare greit å ta ut alle gavene så jeg vet hva jeg har kjøpt. Til Dennis så har jeg også kjøpt en sånn TV. Hvis det går an å si. En sånn TV til telefon. Jeg har fått fram en høy med esker som jeg skal bruke, og det her er pakken til venninna mi Elisabeth. Det blir altså en Clarins og en mascara og den her. Og så gjør vi bare sånn så det blir liksom litt morsommere, og så pakker jeg den bare inn. Det blir gaven til venninnen min. Det blir altså, det blir den boksen der, og så blir det en sånn drikke. Og så skal vi se, så bruker jeg bare sånn pink, fluffy greier for å sette det sånn at det ikke knuser. Noe sånt som det der. Og så har vi Rituals sin coconut
Milk Bath. Og dette candlet her. Og så kanskje noe mer. Jeg må bare se hva jeg finner ut av igjen. Ja, dette ble den ferdige pakka til Tiril. Den skal jeg også pakke inn, men jeg bare setter det her, så pakker jeg bare alle pakkene inn på slutten. Kommer det Danas gave? Jeg skal flytte den til denne eska her, for den der blir så unødvendig stor. Det blir den fra The Body Shop, og så blir det denne fine, for Dadana spiller gitar nemlig, eller kan spille, så det blir den drikken her, og mascara. Jeg vurderte egentlig å gi henne mascara fra Art Deco i stor size, men hun har gitt meg sånn mini-size neglelakk, så jeg tror jeg er sånn glad i sånn mini-size ting. Setter den der, og så skal jeg se om jeg finner noe mer, hvis ikke så er det faktisk innenfor budsjettet, altså som vi har sagt til hverandre. Så dette er gaven til Marit, som heter da jeg bare brukte en Rituals-boks. Jeg prøver å bruke alle boksene mine opp, bare fordi jeg orker ikke å ha flere bokser. Så skal jeg bare pakke den tørsta i en liten sånn her boks. Bare tar den oppi der, pakker den sammen, det er til Dennis. Det her blir mamma sitt lille set, det blir med den Rituals-greia her. Så bare putter jeg den. Jo, jeg har faktisk også en Pepsi Max. Pluss den. Da. Den her trenger jeg ikke pakke inn en gang. Den bare skal stå sånn. Jeg bare setter et sånt bånd rundt den. Jeg er så tett, jeg. Til pappa fra meg. Fra meg. Det var det jeg tenkte når jeg skulle skrive den. Fikk jeg altså pakket inn alle julegavene. Det ser ut som et mess her. Men de er pakket inn og klare for selve julaften. Utenom den ene der. Men jeg må finne en sånn vanlig gavepose til den. Så yeah. Så det var altså meg som kjøpte inn alle julegavene. Ferdig på en dag og pakket alt sammen. Jeg håper virkelig dere likte dagens video. Dagens shoutout går til Mathea. Tusen, tusen takk for at du følger med på vloggmessen min. Det betyr så utrolig mye. Hvis dere har sett hele veien hit, da har dere OGs, da kommenter den her, for jeg tror faktisk nesten ikke på det. Og så, hvis du ikke har nok av meg, så kan dere se på resten av vloggmessen mine. Jeg har jo 19 videoer ute, så, eller har jeg det? Har jeg 18 videoer ute? Jeg er litt usikker. Holder ikke tellinga, men jeg har i hvert fall en video hver eneste dag i desember. Så ses vi forhåpentligvis i morgen.